Ja, men du må bare hive ned på. Det er sånn cirka. Bare vent der litt grann her nå. Det er litt å gå på også. Litt, kom igjen. Nå er det tre på den siden også. Men du må kanskje heise og måle litt, det ser du jo. For å få vogn i beinet. Men det er luftet. Ja, han må gjette og justere det. Ja, jeg går riktig på. Du skal kjøpe lengt. Ja, du burde hatt en 2,8 under der, så ikke det synkes en sånn bakke, for jeg tror det er mye blautere der enn det er i andre plasser.